3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden, Svein Håvard Sørum. Jo, tusen takk. Men du driver da, hovedfeltet ditt jo da fôr. Kraftfôr. Kraftfôr. Det helt riktig. Ja. Ja. Og det vil si kraftfôr, altså det da kraftfôr til kuer, sauer, høns, ja. Alt? På Strand Unicorn, der laget vi kraftfôr åt storfe. Mm-hmm. Småfe, altså sau, geit og den slags. Svin. Ja. Og fjørfe. Og fjørfe. Ja. Ja. To kraftfôrfabrikker. Hovedanlegget vårt i Målven. Ja. Og så har vi et på Hadeland. Ja. Hva det som tog deg til den bransjen der egentlig? Mm-hmm. Og så hen startet det hele den? Det startet jo egentlig med at i mitt såkalte tidligere liv så var det bank. Før ettertid. Så var det bank. Ja. Etter videregående og et år på handelsskolen, så startet jeg på Bønnernes Bank i Målven. Bønnernes Bank? 16. juni 86. Da var unge Sørum møtt opp med dress og slips, i alle fall slips. 86? 86. Gammel du da? Nei, si det. Jeg 54 år. 54? Ja. Ja. Jeg trodde vi var egentlig sånn jævngamle, for du hører deg ganske bra da. Ja, du ser slik ut. Ja, du ser slik ut. Ja, og så får vi se at det jeg som hører meg ja. Godt da. Ja, det må, ja, vi må si det sånn. Ja. Det ikke er andre vegen. Ja da. 86, ja. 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 Og etter jeg da begynte der, med jeg som skulle ut i en svangerskapspermisjon, så fikk jeg egentlig gå løpet litt innenfor Bønnernes Bank og fokusbanksystemet. Mm. Det var jo en litt var en hard tid egentlig innenfor bank. Det var ja, jo den der såkalte jappetida dette her. Ja. Det var nok ikke så mye jappepreg i Målven, tror jeg. Det var ikke så hardt der som inne på Karl Johan? Nei, jeg tror vel egentlig ikke det. Hva er det som egentlig skjedde den tiden der? Altså, jeg er jo egentlig for ung til, altså jeg levde jo på den tiden der, men den jappe, altså, tok det helt av for nordmennene da? Ja, det var nok, en del grupperinger gjorde nok det, tror jeg. Det var jo god vekst, det var jo skyhøye renter. Innskuddskontoen til Bøndernes Bank i Målven, den såkalte Mjøskontoen, ja. Den hadde 13% i innskuddsrente. Seriøst? Ja. Oi. Og da sier seg selv at banka hadde jo litt margin mellom innlån og utlån den gangen også. Ja. Og da hadde du jo, ja, du hadde jo forskjellige låneprodukter som gikk på 15%, 18%. Enda så gikk folk og lånte penger. Ja. Over en lav sko. Ja da. Ja, var de løshent med lånene da? Og så var det lett å få lån? Jeg satt ikke på lån den gangen. Jeg var jo en relativt enkel sjel fra Veldre som da satt i kassa og back office. Så jeg hadde ikke så mye føling med regelverk og utlån og krav til volum. Nei. Det hadde jeg ikke. Men det er jo ingen tvil om at når smellen blir såpass stor, da det begynte å gå nedover, ja. Så var det var jo bygd opp en relativt tøff boble, jeg tror vel vi kan si det slik. Ja. Og da begynte jo bankenes sikringsfond og alt dette her, ikke sant? Da skulle det var jo banker som gikk over ende. Det bikket banker også, ja. Ja da. Ja. Og de sa jo det, vet du, at det var på slutten til 80 så var det vel ingen bankfunksjonær som var relativt realist som strøk 5 skjorter på søndagskvelden, for han visste ikke hvilken dag det var slutt. Da er det håret bud. Ja, det har det bud. Har det bud. Ja, da, så da fikk jeg være med i fokusbanksystemet frem til i 93. Ja, rett for OL. Rett for OL. Og da kom jeg inn i OL-banken, Sparebanken Nord på Målven, der jeg da fikk jobben som landbruksrådgiver. Jaha. Og så er det jo da egentlig der, jeg kaller det dagens rolle, og kanskje er en videreføring av da. Jeg har jobbet veldig mye med
med landbruk opp gjennom året. Ifra jeg da begynte 1. oktober i Moelven under Pøvel Vårkien sine vinger, som var banksjef der da, som da ga meg en alvorlig tillit. Det var mange som søkte jobben, og jeg som kanskje hadde den laveste utdannelsen fikk den. Ja. Men jeg hadde jo da jobbet litt i kundeposisjon i Fokus banksystem, og følte vel kanskje at jeg hadde bygd opp en grei kundeportefølje da, som jeg hadde et håp om at jeg kunne ta også dra med meg inn i nye bank. Så var jeg der da frem til rundt 2000. Ja. Da hadde jeg hatt litt ulike roller. Jeg hadde en par år som markedsjef næringsliv i Sparebanken Nord på Lillehammer. Og så var jeg salgssjef med å få bygd opp et utgående salgssenter. Relativt tidlig, som utgående salg da. I alle fall innenfor bank. Og så fikk jeg drømmejobben min i Sparebanken Nord-systemet da, i 2000. Da fikk jeg jobben som banksjef i Sparebanken Nord på Øyer. Yes. Øyer og 13. Ja. Det var... Da var det rundt 34 år, du da? Jeg hadde hatt en måned før jeg var 35, og jeg hadde sett meg som mål at jeg skulle ha et sånt ansvar før jeg var 35 år. Så det... Ja, skal jeg hefte. Du er ganske ung som 35-åring enda da. Altså det, ja, da, du er det. Ja. Mye ansvar å få. Det var utrolig moro, for Øyer er jo en landbruksbasert bygd. Ok. Så det var jo, jeg følte jo at jeg kunne bruke en god del av den landbrukskunnskapen min da. Altså finansieringsbakgrunn mot landbruket i den rollen der. Så det var moro. Så gikk det jo, jeg tog jo over en avdeling som... sånn salgsmessig låg i nedre skiktet. Ja. Det hadde ikke vært noe særlig fokus på salg. Det var månedlige målinger på dette med å være ranka blant avdelingskontoret i Oppland og Ringsaker. Det var vel 18 kontorer den gangen. Personmarkedskontorer. Landbruk var en del av PM den gangen. Og første måneden min i Øyer, da var vi nummer 18. Da kunne det jo bare gå en vei. Men det var jo i det. Der hadde jo avdelingen løgget i relativt lang tid. Da. Ja. Og så måtte vi opp og frem. Prøvde å få med folket. De jeg jobbet sammen med. Og etter 5 måneder så var vi nummer 1. Det er tøft. Ja, det var utrolig moro. Og det var kanskje det artigste der var å oppleve medarbeideres glede over å være nummer 1. Ja. Og Øyer ble årets kontor innenfor PM i Oppland det året da. Var det mange timers arbeid da? Ja da. Og så skjedde jo det at jeg ble der egentlig veldig kort. Jeg ble litt der mer enn i 6 måneder. Fikk et tilbud om å være med å etablere Landkredittbank i Oslo. Takket først nei med bakgrunnen i at jeg hadde fått drømmejobben min. Ja. Og så gikk det en måned eller noe, og så kom de nå tilbake og lokket litt mer med både ansvar og kanskje litt økt lønningspåse i tillegg. Og da fikk jeg tilbud om å da ta jobben som salgs- og markedsdirektør i Landkredittbank da, som skulle etableres. Og da ble det så jeg tok det valget å si opp jobben min. Satt på kontoret og den Halvor Møllerløkken på Lillehammer, som var min overordne og rett og slett grein. Det var kjett? Ja, det var skikkelig kjett. Banken som da hadde satsa på meg, og jeg hadde fått alle de muligheter jeg kunne håpe på, kanskje mer til. Ja. Og så følte jeg egentlig at jeg svikta om da jeg da gikk til en fremtidig konkurrent. Skjønte den valget ditt, eller?
jeg har i alle fall hatt en veldig god tone med de kollega og både overordnet og sidestilte ledere som jeg forholdt meg til da. Det har jeg vel egentlig fortsatt. Det fortsatt sånn at det litt lettere å respektere hvis den på en måte ser at det et karrierevalg, og at den ser at dette en reise jeg har lyst til å være med på for å påføre noe ny kunnskap. Da. Det blir jo ikke sånn at du gjør det for gøllei. Da. Det på en måte at det en dør som åpnes. Ja, jeg har lyst til å være med på den reisen for å lære noe. Da. Det jo bare med å skal etablere en bank og landbruksrelatert bank som du jo gløder veldig for. Det ble i alle fall for fristende. Ja. Selv om jeg hadde jo akkurat tatt over garn hjemme og i Veldre. Ja, for du kommer fra garn. Ja, jeg kommer fra garn. Ja. Og du kan si, det å flytte til Oslo og skulle man som satse på si bankkarriere der, det var egentlig ikke aktuelt. Så det var å basere seg på dagpendling. Oh. Og det var vel en rolle med en fremtidig banketablering som ikke akkurat hadde veldig regulert arbeidstid. Ja. Så du pendlet inn til Oslo, men du kom aldri hjemme alt? Jo, jeg dro stygg til i morgen og kom alt veldig sent på kvelden. Ja. Så det var bortimot 3 år som du ikke vil ha opphatt, men som du ikke vil ha vært foruten, tror jeg vi kan si. Ja. Det noen sånne år innimellom. Ja da, det det. Og da sa jeg bare brått opp jobben min etter en sommerferie da, for da tenkte jeg at fy faen, kanskje skal jeg sitte og så tulle bort så mye tid hver eneste dag med å kjøre tog til Oslo. Det går mye tid? Ja, det gikk jo 4 timer da, ikke sant? Og, da fant jeg at nei, det er ikke dette jeg vil. Så står de jo vel følte at du hadde vært med på forberedelse til banketableringen og gjennomføringen av banketableringen og få drifte. Vært ansvarlig for både kredit, salg og marked på landbruk der snart et års tid. Mm-hmm. Og lå foran de budsjettene som var sett. Og da følte du at da var det kanskje det var enklere også si at nok er nok. Og gå med flagget til topps på en måte. Ja, du følte det i alle fall. Det hadde vært mye verre, tror jeg, hvis du hadde gitt det og du følte at du ikke hadde lykkes. Ja. Og da var jo spørsmålet, hva skal du gjøre nå? Ja. Og da kommer jo kanskje litt dette med kontaktnett og slike ting inn. Da begynte du å se litt på at det er å gå til en konkurrent, da du hadde vært innom Fokusbank, Sparebanken Nord, Landkredit. Da følte du at det får jo bare en grense og useriøst du skal være. Da måtte den over på noe helt annet. Ja, da synes du det var greit å skifte beite, rett og slett. Ja, rett og slett. Ja, for da følte jeg at du må ha veldig respekt for kundene dine. Og du kan ikke forvente at kundene dine følger etter deg både 1, 2 og 3 ganger. Nei. Så da var det å vurdere litt hva du skulle gjøre. Mm. Og så jeg fikk vel egentlig, du var relativt heldig og fikk egentlig flere alternativer på relativt kort tid, men det var helt klart Strand Brenneri da. Nåværende Strand Unicorn som skilte seg tydelig ut på type jobb. Mm. Da fikk jeg jobb som salgs- og markedsjef der. Hva er det som trakk deg mot deg på en måte? Hvorfor var Strand? Du kan si at jeg har jo jobbet i Moelven, mens jeg da var jo både Bønders Bank og Sparebanken Nord. Og jeg har jo hele tiden både sett og hørt om Strand Brenneri. Mm. Og det var jo sett på som en hjørnesteinsbedrift i Moelven med folk som du synes at du trodde at du kunne jobbe godt sammen med. Da. Så fikk jeg den jobben og startet der i oktober i 2003, var det. Mm. Og så hadde jeg da den rollen som ren salgs- og markedsjef da til ut det året, og så fikk jeg da i tillegg koblet på den jobben som viseamtsregnet fra
1. januar 2004 da. Ja. Mer arbeid. Ja, og kanskje enda litt mer interessante oppgaver også. Så du kan si det var utrolig morsomt. Da var det jo en virksomhet som hadde overkant av 300 millioner i omsetning. Åja, så det er jo ikke så fælt, for nå er det jo langt mer, er det ikke det? Jo, i dag så er vel selskapet på rundt 1,3 milliarder da. Ja. Så det er bare utrolig morsomt å være med på det, og bare det å bli dratt inn i noen strategidiskusjoner, ikke sant? Hva kan Strand Brenneri gjøre for oss å, ja, du kan si, vekse og bli både mer lønnsom og sikre arbeidsplasser og mye slikt. Mm. Og så ble det jo, ja, du kan si, vi havnet veldig fort på at det å kunne ta en større del, ta i kjent verdikjede, korn og kraftfôr, det ble egentlig en relativt tidlig beslutning. Det å begynne med ting som du ikke kan og ha drivet med, det ønsker vi også, helt det verte vi da bort. Og da er det jo, hva er en større del av den verdikjeden? Jo, det er jo handel med korn. Vi kom da i posisjon til at vi fikk da fusjonere inn Unicorn. Ja. Unicorn er jo norsk korndelen ta tidligere statens kornforretning i Oslo. Så det var jo en betydelig virksomhet som da ble fusjonert sammen med Strand Brenneri i 2008. Vi var ikke rent lite stolte da vi klarte oss å få flytt i alle fall hovedkontoret fra Unicorn da, sammen med Strand Brenneri på Moelv. Det er stas. Ja, og i samme generalforsamlinga så ble den ekstraordinære generalforsamlinga da, høsten 2008. Da ble det jo da sett nytt navn på selskapet, og kreativiteten var jo stor. Ja. Så Strand Brenneri og Unicorn ble jo da Strand Unicorn. Ja, ja. Slo til. Slo til skikkelig, egentlig. Flaske med akkevitt, og så ble det ikke enig. Nei, men det var jo viktig å skulle prøve å dra litt grann fra begge selskaper inn. Du skal jo prøve å beholde en identitet og en stolthet i begge leire, egentlig. Ja, ja. Men du har jo jobbet med gårdbrukere, altså om det er på bank eller om det er på forsida. Er det tilfellig, eller er det på en måte at du har en forskjellighet å jobbe opp mot noen som produserer mat? Nei, jeg er jo født og oppvøkst inn på gard i Veldre, da. Ikke sant? Og du har jo egentlig hele tiden hatt en interesse for både traktor og gardsbruk. Jeg har kanskje ikke hatt den aller største interessen for husdyr. Mor og far drev jo med mjølk og kjøtt frem til 1994. Men det var nok ikke jeg som var den flittigste avløseren på garn, altså. Nei. Der var nok søster min langt flinkere. Så, og du kan si da du også har gått opp og vært med veldig mye i bygdomslaget. Der er det jo, du kan si mange av kameratene dine er jo også ifra det samme miljøet. Ja. Og du føler at det er et miljø som er egentlig veldig, veldig bra, og som du liker deg godt i. Og det er jo da kunne jobbe videre inn mot de som du tidligere har vært med, og om det er å tevle traktorkjøring, eller om det er ku eller noe slikt, og du kan si kan videreføre det gjennom et sånn kundeleverandørforhold. Det hadde jeg lyst til å fortsette med, og det synes jeg har fått gode muligheter for i Strand. Men sånn, for eksempel når du jobber i bank, da, hva er den største forskjellen på å jobbe opp imot landbruk kontra å jobbe opp imot annen næring? I bank? Mm. Nei, jeg tror at dette her også, hvis du skal vare i bank mot landbruk,
Da må du være veldig klar på en ting, og det at du må egentlig tale gardbrukerens språk. Du må ha forståelse for hvordan du leser et landbruksregnskap. Ja. Mye egentlig skjulte reserver i form av både besetning og maskiner. Mm. Og kanskje ikke minst hvordan du verdsetter skog og jord og hus. Mm. Men og ikke minst dette her, hvordan er det du egentlig klær deg da du skal ut på et gardsbesøk? Jeg har aldri vært noe sånn alvorlig sånn kvitsnipp. Og der fikk jeg egentlig et sånn ordentlig sånn, litt sånn skrekkeksempel på en gang. Jeg skulle ut til en gardbruker som sleit litt økonomisk. Og så hadde jeg akkurat fått kjøpt meg en ny bil. Ja. Dette var, kunne være i 96. Eller noe. Jeg hadde da kjøpt en Mercedes C220 diesel. Det er relativt ny. Mm. Likte at den skulle være ren. Så klart. Og så kommer du da inn på tunet og den gardbrukeren som sleit økonomisk. Og en av de få ganger jeg føler at jeg ikke klarer det å få til en samtale, rett og slett. Gardbrukeren var opptatt av én ting, og det var Mercedesen min. Og Mercedes den gangen var nok noe annet enn det det er i dag. Ja, ja, da var det liksom... Så det er egentlig det vi blir frem til, at inn mot en god del andre bransjer, da, hvis du er bankfunksjonær, eller banksjef, eller hva du skal kalle det, så da er det nok kanskje noe høyere aksept for at bank er dress og blanke skor og flips. Ja. Mens det var inn mot landbruk da, ja, du må på med langstøvla og kjeldressen og vare i det miljø som gardbrukeren driver. Mm. Føler at det er da du skaper respekten. Og respekt og gjensidig tillit er du helt avhengig av i den der bransjen der. Og en ting til, det er kanskje at du det var ikke å si at du ikke kunne komme på gardsbesøk på kvelden. Nei. Det var da gardbrukeren hadde fått av seg kjeldressen og fått sett seg i sofaen. Da ønsket en besøk. Ja. Og det var nok noe av suksessen da jeg i alle fall var i Sparebanken Nord, for da hadde jeg utrolig mange gardsbesøk, og som medførte nye kundeforhold. Mm. Og det var jo det du... Ja, det var jo det du ble målt på allerede den gangen. Så klart. Men det var en vittig god skole da, å ha både at den kommer fra gard, og at du har jobbet oppe mot gardbrukere tidligere i den bankrollen, og så kommer du inn i Strand Unicorn. Ja. I etterkant så har du liksom på en måte fått være med hele veien opp og sett det litt fra begge sider. Ja da, jeg tror at det er en... Jeg har jo egentlig sagt det slik at de som... driv i bank, og det kunne være en fordel at alle egentlig hadde vært ute i kallet landbruksindustrien en runde og sett. For det er mye du opplever som du må sette deg inn i for å kunne kanskje da ha vært en enda bedre bankmann fra banksiden senere. Det er greit å vite at riktig siden holder kraft seg. Ja, jeg tror det er veldig... Veldig viktig greit, det. Ja, om det er noe med å ha forståelse for kundene sine, ja. Skal du kunne selge et produkt til kunden, så må du kunne vite hva kunden strir med hver dag. Da. Ja da. Ja, det ikke blir helt blått da. Ja. Men Strand var jo da på 300 millioner, og nå er det jo en milliard høyere opp. Det har vært litt av reise etter der også. Ja, det har vært utrolig moro. Det også... Vart jo så vi gikk inn og engasjerte oss inn i en par andre selskaper. Mm. Hunset Mølle på Namdalseid var en søsterbedrift innenfor Norgesfôrsystemet, som vi da tok over 100% taksjet på i 30. juni i 2014. Ja. Og så kjøpte vi oss opp i majoritet i Vestfoldmøllen i 2015, som da er det nest største
aktøren da, innenfor Norges forsystemet etter Strand. Ja. Som har tilhold i, ja, ved Tønsberg. Mm. For det jo ikke til å stikke under stol at, at dek i Strand dek har jo noen store konkurrenter da. Det kan jo ikke alene i et marked der. Nei, vi har både store og dyktige konkurrenter. Ja. Så det rom å gjøre å prestere hver eneste dag. Ja. Så nei da, det er mange, mange konkurrenter som, eller mange er det ikke, men det er flere som opererer i våres område. Mm. Og da det rom å gjøre å skille seg ut på en positiv måte og bli den foretrukne da. Mm. I hvert fall en ting som Strand har gjort som jeg er helt sikker om er det riktige, og det er at vi har satset veldig tungt på fagfolk. Mm. Vi ser at det er andre aktører, leverandører, varemottakere innenfor landbruket som bygger ned egentlig dette rådgiverkorpset sitt. Og hvis vi går inn i et landbruksregnskap, så ser vi helt klart at kanskje den aller, aller største kostnaden i regnskapet, det er kraftfôr. Mm. Ja, og da er det veldig viktig å kunne ha fagfolk som kan bedrive rådgivning som gjør at de får mest mulig ut av den kostnadsposten sin. Ja, for det, på en måte når du konkurrerer med store konsern, da, og så alt er jo pris. Altså folk er jo veldig på pris, ikke sant? Så dere må jo være veldig dyktige i deres felt også, for å kunne ha de kunder de har, og det har jo gjort veldig mye riktig der, for de får jo mye kunder. Ja da, du kan si priselementet, det er et viktig element, men det betyr ikke alt. Jeg tror både dette her også kunne, vi har fokusert veldig mye på bruken av norske råvarer inn i kraftforblendingen vår nå. Ja. Det er jo, jeg er helt sikker om at det blir enda viktigere fremover. Mm. Klima, bærekraft, dette her er noe som ja, du kan lese om det nesten som og hva slags blad du åpner. Ja. Og da er det viktig å være god til å bruke ressurser som er i både nærområdet og Norge. Mm. Ja, du vil jo skaffe en veldig sånn tilknytning også, da, når du på en måte benytter deg av ressurser som er i nærområdet. Da. Ja, og jeg tror at jeg har noen kontakter også inn i de som driver butikk. Mm. Og de har jo veldig klare ønsker om at alt fra sporbarhet og dokumentasjon på hvor kommer maten ifra. Mm. Jeg tror at vi bare har sett starten på akkurat det. Ja, for foreløpig så har det vært, liksom, jeg tror i hvert fall jeg som sluttbruker, det har hørt mye prat på det, og det, er liksom, det har løgget i lufta lenge. Mm. Men jeg tror det begynner å synke litt mer inn hos sluttbrukere også, på en måte det med å handle lokalt og handle norsk da. Ja, jeg tror at både innenfor Storfe, der drog vi i gang et prosjekt for 3-4 år siden, det har jeg klare indikasjoner på at skal lanseres nå i begynnelsen av mars. Oi. Men det er en relativt trang fødsel, synes jeg, 3-4 år på et sånt prosjekt. Ja. Og så jobbes det også innenfor Fjørfjordområdet på tilsvarende. Ja. Så det er mye spennende som skjer på dette her området der om dagen. Er det de tingene som gjør at du fortsatt på en måte, du har jo byttet noen banker tidligere, men nå har du jo... Du er jo på en måte blitt en strandmann da. Ja, jeg hadde jo en liten gjestevisit, eller det noen kaller sommerferie i Næringsbanken i sommeren 18. Ja. Da var det jo, jeg sa jo opp jobben min på Strand. Ja. Og skulle da ha jobben som ansvarlig for landbrukssiden i Næringsbanken. Så kan jeg vel si det slik at det var ikke helt hva det var forventet at det skulle være. Nei. Og etter 6 måneder så fikk jeg da muligheten til å returnere tilbake til Strand. Og det er jo slik du ikke kan forvente, men rollen min den var ikke besett. Så jeg fikk komme tilbake inn i den rollen, pluss at jeg da fikk noe mer ansvar inn mot kraftforsiden. Mm.
Så ja, det er jo noe med når du har vært med stranden så mange år, så, så blir du en del av det, da, ikke sant? Så, så det er noe med å gå fra det også, så på en måte slippe alle de prosjekter og de det jeg driver med. Da. Ja da. Og det var jo en... De satt jo til noe styrer i datterselskaper og slekting som du jo da måtte slippe, ikke sant? Mm. Og som og selvsagt andre tog tak i. Mm. Og så hadde du jo da i den perioden så jeg satt jo blant annet tidligere i Toten Sparebank Boligkredit sitt styre, som jeg hadde gjort i noen år, og da, det var jo heller ikke da forenlig med å gå inn i en konkurrerende finansvirksomhet, selv om kanskje kundegruppen var litt ulike, så kunne det se litt rart ut. Ja. Men hva er det som motiverer deg nå da, på en måte, for det å ta opp seg en type rolle som du har nå, det er jo mye ansvar og som knytter seg opp imot det. Du skal levere tall, du skal hele tiden prestere, du skal klare å få folk med deg på visjonen til det deg og styret på en måte har satt da. Ja, nei, da jeg kom tilbake til stranden i høstnatten, så var det jo et helt klart mandat jeg fikk, og det var at kraftforsalget måtte opp. Mm. Vi hadde hatt 3 år med en ikke ønsket utvikling. Mm. Vi hadde hatt en fallende markedsandeler, og da var det et en klar forventning, og for et budsjett ble jo da satt, et relativt tårete budsjett for 2019. Mm. Og så er det jo da å sette inn nødvendige tiltak for å kunne skape tro, både åt deg selv og åt ikke minst de medarbeidere som du er helt avhengig av for å kunne nå de målene. Mm. At de får trua på det, og det, vi gjorde mye. Vi segmenterte alle kundene våre. Vi kundefordelte dem, altså tildelte kundeansvarlig på kunder. Mm. Og da hadde jo hver enkelt en i kundeporteføljen, som vi da lagde systemer for også skulle kunne følge opp. Innførte en-til-en-samtaler mellom meg og den enkelte fagrådgiver en gang i måneden. Såpass, ja. En time hver måned. Der vi gikk gjennom hele kundeporteføljen, hvordan de ulike segmentene innenfor egen kundeportefølje var ført opp siste måned. Og før, og da kunne i så stor grad det er mulig, og trygge at kunder da er fornøyde. Mm. Og det er sammen med et veldig godt samarbeid med markedsjefen vår, Geir Karlsen, som jeg da har samarbeidet veldig mange år med som en, du kan si, kunde-leverandør-forhold. Mm. Han kom jo da inn rett før jeg tok den i såkalte bankferien. Og han tør å lage trykksaker som skaper nødvendig stoppeffekt og som vi bruker aktivt da ut mot kundene våre. Og kombinerer det veldig bra, synes jeg, med det salgssenteret som da ligger under meg på stranden. Der vi da følger opp alle de DM'er som vi sender ut fortløpende. Mm. Og sender stort sett ut da vi kjører kampanjer, så da er det 100 DM'er ut hver uke, og de 100 skal følges opp neste uke. Da sendes det ut 100 nye som skal følges opp at påfølgende uke hatt. Ganske heftig oppfølging da. Ja, det er stor aktivitet, og det er helt overbevist om at det er kombinasjon av gode systemer, ikke minst den markedsføringen som vi kjører, og motiverte medarbeidere. Folk som hadde moro på arbeid, mm. de gjør en mye bedre jobb enn de som sitter og sturer, bor i ro, altså. Mm. Så det er en gjeng som vi feirer de seira vi kan, vi. Ja. Og det gjør at salget da kom så bra som det gjorde i 19. Og inngangen i 20 nå har vært veldig bra. Mm.
Tøft. Så det er nye kunder hver uke. Dere er jo veldig synlige i markedet nå. Dere er jo ute der det skjer, og dere kjører jo ting. Ja da, vi prøver å kjøre en del fagmøter blant annet, der vi har inne gode foredragsholdere i kombinasjon med å promotere våre egne fagpersoner, som vi innenfor kraftforsiden er jo i all hovedsak folk som har gått på NMBU, altså på oss. Så det er veldig, ja, det er en bra møteplass, og så prøver vi å kjøre vi nå litt mer sånne uformelle plasser også. Silopubber på høsten for eksempel, der du kan legge inn litt humor og glising og noen historier, og i kombinasjon med litt spekemat og litt skum øverst i glasset, så er det jo møteplasser som mange nå synes er veldig verdt også å tilbringe en kveld på da. Er det ikke litt godt da, at gardbrukere også får en på en måte møteplass der de kan distere fag, og altså, gardbrukere er veldig interessert i yrket sitt da. Ja, det er mye ildsjeler. Og de kan, det er mange som er gørflinke. Og de er, du kan si, de er jo ikke bare flinke til å stelle dyr, de er jo gode til å dyrke jorda, de er gode mekanikere, de snekker hus og reparerer, og nei, det er... Det er allsidig næring. Blir det noe fritid, eller er det bare arbeid? Nei, ja, det må jo være litt fritid også. Ja. Har jo noen hjemme som en, skal prøve å ta seg litt rann av ta, selv om det nok enkelte tider på året kanskje føler at samvittigheten er litt dårlig i forhold til dem. Men både Gry, Louise og Ole Helge, de er jo der da jeg kommer at litt for sent med deg hver dag. Ja, ja, ja. I dag også. I dag også, ja. Og så er de, og så bruker vi, prøver å bruke hytta på Sjursjøen så mye vi kan. Har du hørt i hyttegubbe? Hørt i hyttegubbe, ja da. Er dette en sånn viss alder dette slår inn, eller? Jeg har ikke fått helt ennå enda, men jeg skjønner at nå er du forholdsvis mye eldre enn meg, da. Men det, ja. Kjem dette litt opp i året, da du liksom tenker at nå... Jeg gjør nok det. Har nok noe med hårfargen å gjøre. Ja. Nei, vi kjøpte leilighet i 2007. Ja, ja. Og så bytte vi ut den med at vi bygde hytte i 2014. Ja. Og der oppe trives vi utrolig godt, og selv om jeg ikke er den ivrigste til å gå på skier, så prøver vi å få oss i hvert fall noen sånne småturer, og det er fint terreng både på sommer og vinter oppi der vi helt til. Er det sånn for å koble deg helt av liksom, at du får skrudd av huet, arbeidshuet? Ja, det er... Eller drar du med deg laptopen og sitter og trykker? Nei, det er jeg egentlig flink til å ikke gjøre, men du har jo det aller meste på telefonen din, jeg. Ja, ja, ja. Så du... Du plinger litt. Ja, det var en periode her som... det var veldig dårlige mobilforhold. Og nettforholdet var egentlig helt elendig oppe i Lunkevegen. Ja. Og det irriterte nok meg mye den gangen, og mens jeg Gry samboer nok sette stor pris på det, ja, egentlig. Nå, det er ikke hvordan du har knekket på fiberkabel nede i gata, eller? Nei, fiber har du ikke kommet opp der enda. Så, men han ser jo da at skal han ha med unga til fjells nå, så er nok dette her med nettilgang litt avgjørende, ser jeg. Ja, ja. Ellers så tror jeg det var helt så greit å si at på eBay tror du får kjøpt noen jammer, vet du. Ja vel. Du skrur på og så bare blokkerer du alle telefonsignal. Akkurat. Det er liksom bare lurer. Nei, jeg skjønner ikke, Svein, hvorfor det er så dårlig dekning, altså. Ja, det høres ut som at dette er noe jeg skal nevne. Nei. Så fjellet, det er stas. Ja da, ja. Vi er mye der, og så trives jeg veldig godt hjemme. Ja, du har jo gardsbruk også da. Ja da, og har jo... driver det siden i 2000, med god hjelp da kanskje en far spesielt. Ja. Er det sånn du får skikkelig mye hjelp helt av en far? Ja, det er jo det. Ja. Jeg er nok litt bortskjemt av høyre med at... det er ikke så ofte lett å få dem vekk fra Rorell når de først har, selv om de liksom har gitt fra seg garn, så har de noen meninger om hvordan ting skal være, sikkert? Ja, jeg tror nok jeg
I all hovedsak har bare høstet det positive delen av det. Traktor har vært fylt opp med diesel og spisse har vært snudd og jeg kunne kommet etter klokka 11:30 og bare satt meg rett på traktoren og kjørt våren. Ja, det synes det også. Ja. Men nå ifra nyttår nå 2020 så jorda legg bort. Oh, ja. Så nå blir det stort sett bare også hødde plen ved like. Så det går ingen far for deg da. Ja da, det var Ellers er det faktisk godt å klippe plen, har du tenkt over det? At du får sette på en podcast eller et eller annet radio og så bare koble ut? Peltorer og gardbrukere, vet du, det stemmer. Ja. Ja, det er fint. Det tar litt tid å klippe plenen hjemme, og jeg er veldig glad i den tiden der. Altså, hvis jeg hører på et eller annet som er litt interessant, så hender det at jeg tar dytteklipperen og får bruke litt lengre tid. Ja. Så glad jeg ikke er til det da. Jeg tagg nok den late versjonen med å kunne sitte og styre jeg da. Men det er, og så da kan jeg jo glede seg over at det ble bra da den var ferdig da. Et år så var det noen som gjørslet plenen min to ganger en sommer, og det skal ikke gjøre sånn. Nei, det har vært litt i meste lag. Det har vært i meste lag. Da ble det grønn da. Den ble litt lang av og til da. Men har du noen hobbyer og interesser ellers, eller er det arbeid og fjell og garn? Jeg har jo vært engasjert i en del styrer rundt omkring. Jeg synes det er veldig artig også å kunne ta del i litt annen kunnskap enn det du bare nødvendigvis driver med mellom 8 og 4, eller pluss pluss, ta det. Så det er mange fine virksomheter i Innlandet. Fryktelig mye flinke folk rundt. Ja, veldig. Og du kan si, hvis du også tar styreverv litt sånn på alvor, også, så er det veldig mye du kan sette deg inn i som du øker kunnskapsnivået ditt betydelig med. Jeg satt jo blant annet en periode i konsernstyret i Eidsiva. Ja. Det var et... Det må nok være så ærlig å si at det var krevende og mye styrepapirer som skulle gjennom. Men du all verden, du lærer mye som du ikke har egentlig begrep om hvis du hadde ikke fått den muligheten. Så det er... Det er stas å ha mulighet til å lære noe nytt. Ja da, det er det, så absolutt. Det er som grunnen til at han står opp på morgenen, er at han på en måte får noen nye utfordringer og finner noen måter å løse ting på. Ja, det er helt riktig. Det har vært veldig mye arbeid, lite. Det er som ikke noen motorsykler. Nei, motorsykkel det har jeg aldri, skal vi si, tort og hatt. Nei. For jeg har så vidt prøvd motorsykkel, men jeg vet at det er bare en retning på gassen. Og jeg er redd at hvis jeg hadde hatt motorsykkel, så hadde ikke vi 70 her nå. Nei. For jeg tror at det hadde... Jeg har fortsatt å misbruke det. Ja, jeg er redd deg, gitt. Samme om jeg har hatt en sånn krosser og noe, men jeg har ikke tid til å ha det nå, for jeg kan ikke dette og slå av kragben. Nei. Jeg har ikke muligheten. Nei, det er nok sant. Liker jeg til å la være. Ja. Nei, så har vi en liten båt på Mjøsa som en prøve å kanskje være ute på med en... gange blant på de fineste sommerdagene. Ja, det er jo fint da, ut på Mjøsa. Og når det er fint vær, det er jo gud noe å ha mulighet til å komme ut på. Altså. Ja da, det er det. Det er selv om veldre for en brummedøl virker veldig langt oppi, så er det ikke så langt nedover i alle fall. Nei, det går fort. Det. Ja. Ja, men så spennende da. Det blir artig å følge med utviklingen videre på stranden. Ja, det gleder meg til... Til fortsettelsen i alle fall. Det virker som veldig sånn at dere på en måte er veldig på det med modern, å få inn yngre mennesker, nye kunnskap, altså dere jobber inn i fremtiden, virker det sånn? Ja, i sånn som for et år siden så fikk vi jo hentet inn to som fra NMBU som egentlig gikk trainee-løpet åt oss hvert år sammen med dem, samtidig som de avsluttet masteren. To kjempebra ansettelser. Så du kan si det... Det er noe energi ute og går der. Ja, og så er det, du kan si, verden går fremover, det er ny kunnskap, viktig å ha med seg ny kunnskap, ikke bare sånn som noen til oss andre trodde var riktig på slutten til 80-tallet, ikke sant? Man må evne til å snu etter markedet. Ja, man må det. Ja.
Og det kan jo være ganske tøft når det i så stort selskap som det ikke i, da, på en måte at det har på en måte vært en vei som har gått alltid, og så skal du på en måte måtte tilpasse etter det der, og det store, tunge styrer, og det blir jo en sånn kontra sånn snedriv, da, så på en måte fra en tanke til en handling veldig, veldig kort. Det er bare sånn, ja, slik gjør vi det, og så kjører vi. Det blir når det liksom et sånn stort økosystem som dekker, da, så er det en del instanser vi skal gjennom. Ja, men jeg tror likevel da, at det er kanskje noe av det som er styrken til Strand, altså å kunne snu seg fort. Ja. At vi beslutningstagere sitter jo i all hovedsak rundt lederbordet, ja. Som vi da er samlet på en gang for 14. dag. Ja. Og er saken såpass store at de må opp til styret, så tror jeg det er sunt å kunne ha en ekstra runde på diskusjonen. Ikke som, ja. Ja. Men ellers så føler jeg at Strand er utrolig dynamisk og kan ta beslutninger som til det beste for både selskap og ikke minst kunder veldig raskt. Tøft. Nei, det jeg har sett er ikke så jobber det veldig tett opp imot kunder i hvert fall. Det er jo nærhet der. Ja, ja. Det er det ingen tvil om. Vi har jo en litt annen måte å drive for eksempel fôrutvikling på. Ja. Vi kjører jo veldig mye feltforsøk ut og åt gårdbrukere. Stemmer. Og da blir det jo en veldig, veldig tett dialog imellom fagfolka våre, så gårdbrukeren og ikke minst da produksjonen og optimereren, den som skrur sammen og setter sammen fôret. Ja. Ernæringsmessig riktig. Ja. Så det er jo, tror jeg, veldig nyttig for oss, og jeg tror at det faktisk er veldig morsomt for gårdbrukeren å kunne si at den har vært med seg å utvikle fremtidsrettede fôrresepter. Mm. Sånn avslutningsvis, du har jo hatt mange mål i livet ditt som du har på en måte fullført, og så har du gått videre. Du har satt deg nye mål, altså om du har forskjellige stillinger i banken, og du har på en måte her i Strand. Og har du noen tips til folk som på tur opp og har lyst til å liksom lage seg en karriere? For det første så tror jeg at det er utrolig viktig også å drive med det du har en glødende interesse for. Ikke nødvendigvis bare skulle hige etter det som har høyest status eller høyest avlønning. Eller du er helt avhengig av å ha det morsomt på arbeid. Mm-hmm. Klarer du det, da gjør du en god jobb, og da får du muligheter etter hvert. Det tror jeg er, i hvert fall, sett ifra mitt ståsted, det viktigste. Så bra. Tusen takk for doktoren. Tusen takk for at jeg fikk komme, August.